Da skal vi ta for oss grilling og steking av kjøtt. Grilling og steking, det blir jo mest brukt på edle stykningsdeler som ikke krever så veldig lang tid for at det skal få et godt resultat. Stykkene vi skal vise i dag, det er ytrefiletokse, indrefiletokse og lammelår, en del av et lammelår. Så det er forskjellige tilberedelsesmetodene vi skal gjøre. Vi skal steke ytrefileten i panne, vi skal grille ytrefileten i en grillpanne, og vi skal steke lammelåret i ovn. Vi begynner med ytrefileten. Her er det jo viktig, som på alt kjøtt, at man krydrer i forkant. Krydrer med salt og pepper i forkant. Når det kommer til grilling i grillpanne og indrefilet, så er det veldig godt å få en god grillsmak på det. Da er det alltid en fordel å ha olje på kjøttet først, og ikke olje i grillpanna. Så får man for mye olje i grillpanna, så får man ikke det grillresultatet man ønsker. Og vi bruker alltid en nøytral stekeolje som ikke avgir mye smak, for det er kjøttet som er i fokus. Det som er veldig fint når vi griller kjøttet, det er når det er nesten ferdigstekt på en side. Ikke snu den, men da kan vi snu den heller den veien, slik at man får et fint rutemønster i kjøttet. Sånn som det. Så ser vi indrefileten her. Kjempefin rutete grillmønster. Ytrefileten står og steker på medium pluss varme, det samme gjør indrefileten. Nå skal jeg sette ytrefileten bak her, så kan vi vise hvordan vi gjør lammelår mens disse gjør seg ferdig. Lammelår, da er fremgangsmåten det samme, men her skal vi ikke steke det da i panna. Det er jo i ovn. Det er veldig godt å svide av i panna først. Det er ikke noe man må, men man får en veldig god smak av å steke det først. Man får den gode stekeskorpa som gir en fantastisk god smak. Da er det olje i panna her også. Krydrer kjøttet godt, og så i panna. Her er det en varm panne som gjelder, så skal vi bare få svia og få en stekeskorpe, så skal vi ha det i ovnen. Da kan det være lurt å bruke steketermometer. Stekegrader på kjøtt, i forhold til når man skal ha biff eller lignende, så er jo medium, som de fleste ønsker, det ligger jo på ca. 54 grader. Det er noen sier kanskje 56 eller 55, men altså, rundt 55 grader, det er det som er medium i mine ører. Medium minus, da er du ned på 51, 52 kanskje. Og godt stekt, da er du oppe i 65. Da har lammet fått en fin brunfarge. Da har vi det over i en bak. Så kan vi gjerne helle over oljen, for der ligger det mye god smak nå. Så kan vi ha på litt smør i tillegg. Her kan man også tilsette litt fersk rosmarin eller timian hvis man ønsker det, og så bake den i ovnen. Nå tar vi den helt naturell. Da kan man jo steke på forskjellige grader i ovnen, litt avhengig av hvor god tid man har og hvordan resultat man ønsker.
Nå steker vi den på 160 grader. Da vil jeg tippe det tar cirka 20 minutter før den klar. 20-25 minutter. Har man god tid, så kan man sette ovnen på 80 grader og langtidssteke den gjerne i 5-6 timer. Da får du også et veldig, veldig godt resultat. Da var det over til biffene våre igjen. Man kjenner på kjøttet når det begynner å bli klart. Det er en treningssak. Men en sånn tommefingerregel, det er hvis du skal ha kjøttet medium, holder tommeren sånn og kjenner på innsiden av det store kjøttete delen av tommeren. Hvis konsistensen har sånn på kjøttet, samme som der, så er det ferdig. Nå kjenner jeg det at den er lik, så nå er biffen ferdig. Og en biff, når man steker et stykke kjøtt, det skal alltid serveres i ett stykke. Det skal ikke kuttes opp. Har man helstekt, så kan man gjerne kutte det i skiver. Men når man serverer en biff, ett stykke grillet eller stekt kjøtt, så skal det alltid serveres helt. Da er lammesteka vår ferdig, og den har fått stått og hvilt seg litt, så da skal vi se hvordan resultatet har blitt. Her ser vi lammesteka. Den har slippt litt væske, og det er naturlig når vi steker på litt høyere temperaturer. Nå kan vi begynne med å vise hvordan lammet ser ut. Kutt noen fine, tynne skiver av det. Se, det er helt perfekt lys rosa helt igjennom. Det er akkurat slik det skal være. Veldig viktig med hviletid, slik at han blir fin helt igjennom. Nå kan vi vise på biffene også, selv om de egentlig ikke skal kuttes inn og serveres, men det er greit å vise hvordan de er stekt. Nå stekte vi indreflen medium, så har vi stekt ytterflen litt medium rå, slik at dere skal se forskjell. Nå har det ligget og hvilt seg lenge, og da trekker det tilbake igjen, så da får du en fantastisk fin perfekt medium stekt. Ser vi, der har vi en som er medium, og her var en som er medium til rå.